Gypsy Jazz. Ok, for å starte helt på begynnelsen av Gypsy Jazz-historien, så startet jeg i 1913. I 1913 ble det innført allmenn kvinnelig stemmerett i Norge. Og etter det ble det på en måte hele verden med en slags kvinnelig revolusjon. Så i 1920 ble det innført allmenn kvinnestemmerett i USA. Så teorien er at når kvinner endelig fikk bestemme hva de selv ville gjøre, dro mange kvinner ut på byen. Og på byen skulle de bruke penger på mat og musikk. Men kvinner ville ikke bare høre på musikken, de ville danse til musikken. Så dermed måtte swingjazzen bli oppfunnet. Så, swingjazzen. Der har vi mennene Benny Goodman, Count Basie og Duke Ellington. Dette var gode jazzmusikere som hadde vært sitt jazzorkester. Og disse jazzorkesterne var de første som leverte dansbar musikk. Altså swingjazz. Det er derfor disse tre mennene blir kalt for grunnleggerne av swingperioden. Benny Goodman fikk til og med tildelt navnet The King of Swing. Han spilte også en viktig rolle i å bringe svarte og hvite sammen i musikken. Her skal vi høre et klipp fra swingjazzen til Benny Goodmans orkester. Sin stemmerett, og at jazzen og swingjazzen hadde kommet. Dette ble kalt for The Roaring Twenties. The Roaring Twenties slutta med et børsekrakk i 1929, da årene som fulgte ble kalt for Den store depresjonen. Ok, da har vi kommet hit. Nå etter at jazzen har holdt på i USA og blitt til dansmusikk, swingjazz, sprer seg videre over til Europa og til Frankrike. Der begynner franskmenn å spille jazz. Og det tar ikke lang tid før de begynner å like det, særlig studentene. Så en studentgruppe i Paris blir så gira at de lager kart og liste over de beste puber, altså klubber, der de spiller den beste jazzmusikken, swingjazzen. Organisasjonen som lagde disse listene ble kalt for Hot Club de France. Etter at jazzen hadde kommet til Frankrike, ble det også opprettet jazzgrupper. Mange av de beste musikerne i Frankrike da var sigøynere. Så disse jazzgruppene begynte da å spille jazz med instrumentene de brukte mest. Så det vanlige i Frankrike i en jazzgruppe ble to gitarer, en bass og en fiolin. Dette ble vanlig liksom i hele Frankrike, så de lagde en ny sjanger innenfor jazzen som de kalte string swing, eller gypsy jazz. Så når vi først prater om gypsy jazzen, så må vi nevne Django Reinhardt. Django Reinhardt var en sigøyner. Han spilte i en gypsy jazz-gruppe sammen med familien sin. Da han var liten, begynte han å spille banjo fordi han skulle bli en rytmegitarist. Og allerede som 10-åring mestret han det veldig godt. Som 18-åring var han med i sin første innspilling som rytmegitarist. Men 2. november, når han fortsatt var 18 år, brant campingvogna hans som han bodde i, og han mistet to av fingrene sine på venstre hånd. Så, når han ikke hadde lenger hele hånda til å spille akkorder med, måtte han begynne som sologitarist. Med bare to fingre igjen til å spille på, lagde han en helt ny teknikk som han ble veldig fort populær for. Han er også kjent for vibratoene sine som ingen hittil har klart å kopiere.
Under levetiden sin lagde han også et band som heter Quintet de Hot Club de France. Her skal du få høre dem. Men først i 1979 ble den første Gypsy Jazz-gruppa opprettet. Denne gruppa var en trio som bestod av Jon Larsen på gitar, Per Frydelund på gitar og Svein Årsbostav på bass. De kalte seg Hot Club de Norvège og spilte Gypsy String Swing Jazz. Både navnet på bandet og musikken var inspirert av Django Reinhardt, så den franske gypsy-jazzen hadde stor innflytelse på den norske jazzen. Jazzgruppa startet og ble kjent, men ikke før i 1982 ble de skikkelig populære med sangen Tanta til Beate, som de spilte inn sammen med Lillebjørn Nilsen. De vant til og med Spellemannsprisen i 1982 med denne sangen. Her skal du høre den. Tanta til Beate, hun bor i ei gate i gamle by. Og med hatt og fjær er hun et vakkert syn. På Veines Veigårds gate for å gå og mate duene. Mellom røyk og gass på Harald Hårrådes plass. Og når posen er tømt og duene rømt går hun hjem igjen. Og finner fram sin gamle grammofon. Den sveiver hun opp og svinger sin kropp til tonene. Og syns at jassen gikk i tass med Django Reinhardt. Hot Club de Norvège finnes faktisk fortsatt i dag, men bare Svein Årsbostad er igjen fra de opprinnelige tre. Så, når vi snakker om Norge, så finnes det faktisk en Gypsy Jazz Festival som arrangeres årlig i Oslo på Kosmopodiet. Denne festivalen heter Django-festivalen, og tradisjonen ble startet av Jon Larsen i 1980. Og etter dette har den faktisk spredt seg til over 50 forskjellige land. Neste festival er faktisk 20. til 22. januar 2022. Der får du liksom høre blant annet Hot Club de Norvège. Den eneste ulempen med denne festivalen er at du må være 18 år for å delta. Tanta til Beate, hun bor i ei gate i gamle by. Og med hatt og fjær er hun et vakkert syn.